begynt på samfunnsplanlegging fordi jeg liker fagsammensetningen veldig godt, og det gir et godt grunnlag for å velge videre. Jeg begynte på samfunnsplanlegging fordi studiet veldig tverrfaglig, og stortrives. Jeg søkte på samfunnsplanlegging for at fagene virket spennende, og jeg hadde hørt at det var bra. Jeg begynte på samfunnsplanlegging fordi jeg vet at jeg får jobb når jeg er ferdig, og jeg stortrives.